Moldes senegalesere har forstått hvilken Elleville-fest som venter på Aker stadion dersom det blir cupgull. It's gonna be fantastic and I will take the microphone and just sing it on Sunday. Ikke bare har dere nå lært dere sangen skikkelig, dere har også en dans på lur. Ja, en afrikansk dans. Typisk senegalisk dans. Jeg regner med at mesteparten ikke går i glasset, men går i taket likevel. Så da venter 50 flasker sprudlevann på spillerne dersom erkefienden slås. Enten tidens fest eller tidens antiklimaks vil jeg tro at det blir. Thank you. Thank you. Yeah.